Hallo, velkommen til en ny video på min kanal, Strikeback her. I dag er det en ny draft-jule med Hornsen, eller Erlend hvis du vil. Ja. Han har skiftet navn på kanalen, så gå og sjekk den ut. Han skal i dag da hjelpe meg litt med å bygge draften. Forhåpentligvis hjelpe meg i hvert fall. Vi trykker på EA. Hvis det gidder å gå fremover. Vi får formasjoner. Bare sier tall. Spin the wheel, maybe. Ja, det kan jeg jo gjøre, kanskje. Det er kanskje litt viktig å gjøre først. Vi spinner hjulet. Vi får... Åh, fuck. Bestens valg? Ja. Du får ikke lov til å bruke Ronaldo eller Messi. Ok, greit. Helt greit. Vi får da 4-3-3 av deg, altså. Jeg tar den, tror jeg. Ja. Eller, for så vidt kan jeg egentlig bare si et tall, for jeg vet ikke. Ja, greit. Takk ut for det. 4-3-3. Yes. Kapteiner, der er Ronaldo, så han er, fall, han er på nummer 2, så han er allikevel utelukket. Yes, ok. Så du kan allikevel ta vekk en spiller. Du hadde ikke sagt at han var på nummer 2. Jo, men du kan, han er, jeg kan ikke bruke han allikevel. Ja, men hvis jeg hadde sagt nummer 2, da kunne du valgt alle andre. Åja, oh, faen, stemmer det. Jeg kjører meg selv nettopp på tissen, men det får bare være. Jeg kan ikke si 2 da, det er en pøk. Ok, jeg sier 3. Marquisio. Men jeg får Dani Alves vanlig. Eller skal jeg prøve BPL-lag, kanskje? Ja. Ja, vi kjører på. Vi tar Toby Allerwild, faktisk. Ja. Team of Season. Så tar vi spiss. 4. Det er Totti. Men jeg får Benzema og Lacazette. Så jeg tar Lacazette, faktisk. Prøver å prøve nytt noe. Høyre ving. 2. Åh, oh, please, da. Så synsk. Det var Di Maria. Hello, Sir Lanning, you know. Men jeg får Griezmann 90, høyre ving, som er fransk. Så han linker med Lacazette. Den er vel. Så er vi venstre ving. 4. Det er Cavani, men jeg får enda Di Maria. Så nå er jeg fornøyd, nå er jeg fornøyd. Wow. Kjempegøy, ja. Og så har vi sentral. Ja, den beste av de da, faen. Pjanic, det var Ingo, det Defoe var den andre beste. Eller, nei, Henderson er fra Premier League, så mye. Det er han. Sentral. 5. Det er Fernandes fra BBVA, som linker perfekt med Griezmann. Takk. Men vi får jo Herrera, så jeg kan ta han. Som i siste sentrale. Please, 5. Please, please. Ah! Det er 90, 93 Modric. Men jeg får faktisk 91 Rosa Kroos. Oi. Oi, oi, oi. Men jeg får jo Fabregas, så jeg vet ikke helt hva jeg vil gjøre. Nei, jeg kan... Fuck my life. Jeg kan ta en Siesta, faktisk. Ta en Siesta. Ta en liten Siesta. Høyre Beck. 3. Det er Dani Alves. Hey. Men jeg får faktisk Carvajal, 89. Wow. Så laget ser faktisk jævlig bra, vet du. Hvor tull er det her? Ok, midtstopper. Da skal du få lov til å velge, nei, ikke velge 2. Det er kort zoomer, vet du. Wow, det er ikke så bra. Men vi får Samuel Umtits. Umtiti. Som vi kan ta Umtits, ja. Umtits. Venstre vekk. 22. 22? 2. Det er Alexandro 88. Oh, Team of the Season. Men jeg får... Kursava, så jeg tar han. Så er vi keeper. Da var det 4. Du teger alle jeg trenger, egentlig. Det var liksom BPL jeg hadde trengt han, men nei da. Jeg får Ruffier, som egentlig ikke hjelper veldig mye. Ja, ja. Jeg har 88 og 80 for øyeblikket. Så begynner vi på reservene. 3. Det er Totti. Men jeg tar Royce. Ja. Jeg har faktisk ikke fått Ronald, eller Messi en gang. Du fikk han på kaptein, gjorde du ikke? Nei, det var Ronaldo. Å, oh, wow. Ok, neste. Det vet jeg var at jeg jinxet det faktisk. Jeg fikk 99 Ronaldo på denne her. Men jeg kan ikke ta han, så. Jeg kan... Han er på nummer 5. Så jeg kan ta Maicon, sier jeg. Så min neste. 3. Ingoe,
Jeg kan ta Monier. Han er høyest rater. Ja. Så er min neste. 5. Du er så jævlig stygg. Jeg er så jævlig god. Det er Alberto Moreno som linket fint med hendelsen for å ta på polkemi og fått aldri veldig opp på bærkemi. Men i stedet for må jeg ta... Jeg vet ikke helt. Shit må du ta. I stedet må jeg ta... Hamshik, jeg vet ikke faen. Hvor er det da? Ok, nå, please. 4, lett. Det er Florenzi. Jeg får Hector Bellerin, og jeg får Neymar. Ja. Så jeg tar Neymar for ratingen. Da kan han sikkert slått han inn på laget. Ok, så er vi første på benken. 5. Det er Asso og Kotto, men jeg får Aduriz og Alcacer. Alright. Aduriz er den høyeste rater, så jeg tar han. Jeg får bedre kjemi av det. Jeg må se her, neste. 1. Det er... fuck. Det er 90 Sanchez. Hey. Men jeg får jo 97 Ronaldo, som jeg ikke kan ta, selvfølgelig. 84 Nani Rosa, Vardy Rosa, og Cavani 87, så jeg tar Cavani. Så her er vi sentral. Det her er vi en vi vil ha. Nei, det er faktisk noe bein jeg vil ha. Det er Coutinho. Counting on Coutinho, wow. Espen sin serie, ja. Ja, når jeg i Espen sin video så sa faith in Firmino. Wow. Ja. Ok, kjøp opp. 2. Du. Det var Turan som kunne spilt som sentral midtbane, men neida. Neida. Later. Du treffer bare de cheeky drittingene dine hele tiden. Jeg tar... Jeg må tenke ikke mye, så tar de her i tilfellet han hjelper meg. Så vi stopper. Nå, please. Du er så stygg! Det er faen Moreno igjen! Å fy troll! Du er faktisk eklest jeg vet om da, akkurat nå. Oh my god. Men jeg får vel ta Piqué for å gjøre opp for det. Selv om Max ville kunne hjelpe meg, så tar jeg Piqué. Ja, ja. Og vi får nesten 100 kmi. Siste første spiller er en sølv, så bare sier tall. 25. Fem, ja, fem. Det er lang. Kort? Mikael Lang. Kort? Ok. Så vi tar El Mohammadi, for han spiller i championship. Jeg vet ikke helt hvorfor. Nice. Så har vi siste please nå. Siste keeper. Jeg ser rett på det, og han ligger på nummer 2. Han er på nummer 3, faktisk. Det er Nippel Areola. Nippel, ja. Nice. Ja, det er jo Areola, jeg gjør sånn nippelting, tenk. Men jeg prøver da å skifte litt om på laget. Takk til Erlend som hjelper meg. På en måte da. Jeg fikk faktisk ikke Messi eller Ronaldo. Eller jeg fikk faktisk ikke Messi som valg en gang. Så det var ganske fint. Men laget er for øyeblikket på 186. Men jeg tror kanskje jeg kan få opp til 188 kanskje. Det hjelper litt, du. Så vi satser på det. Så gå og sjekke ut Erlend sin kanal og de andre. Men spesielt Erlend da, siden han vi spiller mot nå. Og jeg har lyst til å få poeng mot Erlend, for han ligger ganske bra på tabellen. Det har vi ikke. Så ha det bra. Nice. Ok, som dere så på draftingen mot Erlend, så gikk det egentlig ganske bra. Laget er 100 total rater, for jeg har skiftet lomp på det. Og det er alt i alt et ganske greit lag. Vi har Umtiti transferred, vi har Kursawa, vi har Carvajal, Neymar på sentral. Diarra er veldig bra hybridlag, egentlig. Så jeg vil teste det ut, spille noen kamper, prøve å kunne slå Erlend. Jeg kom nettopp tilbake fra Italia, så det er mulig litt rosten. Men jeg fikk i hvert fall rekordet denne videoen, så den kom ut litt sent, som dere vet. Den kom ut på torsdag i dag. Den kom ut i dag på torsdag. Og jeg rekordet den her også på torsdag nå. Jeg rekordet faktisk... hvor lenge er det? 3 timer før skolen begynner. Wow. Første motstander, 189 draft. Med Aduriz, Ronaldo, Kroos, Mascherano, Godin, Ramos. Et alt jeg ville bare lagt om, vil jeg si. Ah! Oh, come on! Come on. Damn, man. La Cassette! Der er vi gjennom. Come on, det legger litt. Dette er vi faktisk 2-0, og det er... Andres, ikke Iniesta.
Jo, det er Iniesta, faktisk. Iniesta skårer mål. 2-0. Ok, 2-0 til pause, det ser veldig bra ut. Di Maria med Rabona innlegg! Åh, det er vakkert, det er vakkert. Bare få det hit til. Fuck, det er 2-1. Ja, det holder for å spille meg, men... ja, ja. Kom an! Der er det 3-1. Det er veldig bra ride. Ah, Mr. Diarra, tror jeg. Eller Lacazette. Lacazette, kanskje, ja. Så ja. Tenk å... Ronald Chopper kommer seg forbi to stykk, og bare banker ballen nettet. Det er Lacazette, faktisk. Det er min, det er Mare, det er 4-1. Det er vanvittig bra gjort han her. Denne her er frekk. Bare kommer seg bak til venstre. Man kan bare klabbe ballen her. Og det er Rage Quit. Som vi går og hopper rett inn i kvarten. Ok, vi møter 88 til lag med 91 kjemi. Litt rart lag. Han har to bekker på midtstopperplass. En høyre ving på høyre bekk. Så, ja, ja. Det kan bli vanskelig uansett. Og der er det faktisk 1-0 til han. Jeg vet ikke hvordan jeg går med det da. Blant slett bare kjørt opp på kanten. Jeg klarte ikke å springe hit til han. Han fikk lagt inn. Upresset. Adoris. Ingen er på han, og så blir det mål. Neymar. Smekket til rett over. Kom an, please! Få tag i ballen! Ah, please! Don't touches på dette spillet! Det er helt ødelagt. Please! Fuck! Kom an, Di Maria! Please, da! 2-0 til pause, det ser ikke veldig bra ut. Jeg har mer possession, og... egentlig bra med skudd over. Jeg klarer bare ikke å score målet. Kom an! Fuck! Please! Halvredning, men der er det vel kanskje... Oi, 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 oi. Fuck, jeg skulle slide inn for at... jeg skulle takle han, for jeg trodde han kom til å få ballen litt før. Jeg trodde han kom til å få ballen før når han gjorde, så jeg får bare slide han ned fyret i stedet for at han fikk ballen. Men jeg redder faktisk. Der kom han. 3-0. Jeg er sjanseløs. Det er sånn, jeg har mange sjanser selv, men jeg klarer ikke å score på den. Han scorer på nesten alle sine. Utom straffen. Det er 3-1, men jeg tror det er for sent. De må jo score, men... jeg tror dessverre det er for sent. Please! Please! Ok, det blir 3-1. Jeg var faktisk... god. Jeg burde kanskje fått mer enn det jeg gjorde. Som dere ser på setsene, jeg hadde mest possession, pluss jeg hadde 11 skudd, 7 på mål. Ikke langt ifra vann. Så, litt skuffet å rygge ut der, men vi kan selvfølgelig rette opp. Vi har 4 poeng så langt, men vi kan få mer med pakkene. Det meste vi kan få det er 5 poeng, og da må vi få 86 pluss spillere i pakken. Og denne her, den første pakken gjelder jo ikke det hele tatt, for den er jo uansett under 80, så den er ingenting å si. Jeg kan for eksempel få 283 på, eller noe sånt. Nei, det har jeg ikke kunnet si. Jo, jo, men det blir egentlig bedre. Så vi kan få en god en. Fuck, akkurat 80. Ok, vi kan få... hvis vi får 86 pluss, please. Nei, det går ikke. Vi får 80, 280 er etter spillere. Det betyr at vi da ikke... betyr at vi mest sannsynlig ikke slår alle. Det er typisk for han spiller bra. Og dere må sjekke hans kanal også for å finne ut hvordan han gjorde det, men jeg tror ikke dette er godt nok. 4 poeng er ikke godt nok mot L. Han har fått, jeg tror han har fått mer enn 4 alle runder, altså han har fått mer enn 3 eller 4 hver jekla gang. Vil jeg tro. Så dere går og sjekke hvordan han gjorde det, går og sjekke hvordan Janne gjorde det. Videoen kommer litt sent, Janne har stoppt. Mange av de andre har allerede lest opp, men sjekk til det ligger bare hvis dere ikke allerede har gjort det. Håper dere til videoen har sett. Dette var en fin serie, så takk for følge. Det kommer selvfølgelig flere serier, som dette med de andre YouTuberne på FIFA 17, men det er enda litt til det kommer i hvert fall. FIFA 17 kommer ut rundt 22. september på Xbox.
er på min kanal, det vil jeg tro. Så bare følg med, abonner for mer Globserier. Hvis du liker videoen, trykk tommes opp. Ha det bra.